Før videoen starter må du abonnere på kanalen Eddekris og skru på bjella. Og husk å vernsmell til den like-knappen. Jeg har vært her på stranda siden klokka to. Det er lenge. Digg sommerdag i hvert fall. Hei folkens. Her er vi i overgangen. Den trenger jeg hvis jeg skal få footage fra GoPro'en her til Mac'en. Esther hadde en overgang fra Wish, men det funket ikke på min Mac, så jeg må kjøpe min egen. Det kostet 700 kroner, så... Ja, nei, det går fint det. Frontet, floating, hand grip. Det blir bra. Yes! Yes, yes, yes! Tomorrow. Ok, det er kaldt, som man tror. Det er kaldt, ja. Det er ikke iskaldt, er han nesten lunka. Eller så er han her overkommelig å bli vant til det. Det føles aldri. Wow. Look at that big mirror, too. Skal vi stikke og bade, da? Er det kaldt? Det er litt kaldt, da. Skal vi vant til det? Ja. Oh, you make me wanna talk back to you. Skorper er det? Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Det er fint, bra.
Korpere her, det er en 10 av 10, ass. Det er en solid 10 av 10. Kom, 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 kom.